Hallo. Nå er det like før vi fyrer løs her. Det er altså høstsesongens første KK-arrangement i serien Bykamper. Bykampene var ganske populære i semester som gikk, og når vi ser på fremmøtet nå, så tror vi det kan bli bra nå. Ja, mitt navn er Per Grimnes, og jeg skal være vert for dere i dag. Så hjertelig velkommen alle sammen. Selvsagt særlig hjertelig velkommen til de som skal i illen her. Det er altså vår ordfører, Kristin Sagen Helgø, og Cecilie Bjelland, som er ordførerkandidat for AP. Og vi håper de kan være såpass uenige at vi kan få en frisk stund sammen her. Det er et par ting jeg skal si. For det første, at vi er kameraovervåket. Det går ut på YouTube, dette. Og at vi har nødutganger, det vil si den vi kom inn og den vi gikk ut av. Nå skal jeg om et øyeblikk gi ordet til Alexandria, for hun skal lede oss gjennom dette. Men jeg vil også si at vi har altså et tredje innslag, og det er Helge Solum Larsen, som har leder kommunalstyret for byutvikling. Han skal ha en introduksjon til hele saken. Så hjertelig velkommen. Da setter vi i gang. Hei. Alexandria, du overtar. Ja, i dag så er det bykamp, og vi skal snakke om Høyrebyen, eller vi skal høre om hvordan Høyrebyen blir i forhold til en Arbeiderpartiet-by. Valget nærmer seg med stormskritt, og politikerne traver fra det ene arrangementet til det andre. I dag så skal vi høre om hva de tenker om byen, hvordan byens framtid skal være. Og til å innlede og liksom for å kritte opp banen for diskusjonen, så har vi leder for kommunalstyret for byutvikling, Helge Solum Larsen. Så jeg gir ordet til deg, Helge. Ja, nå, der var jeg. Det som er spennende med en byutviklingsdebatt, det er at er det noe som man virkelig har muligheten til å ha full råderett over selv, lokalt, i lokaldemokratiet, så er det jo hvordan man tar bestemmelser i henhold til plan- og bygningsloven, alt som har med byutvikling å gjøre, alt om hvordan byen skal se ut og hvordan bymiljøet vårt skal fungere. Her er det lokale selvstyret svært høyt. Og så har jeg da fått denne utfordringen etter 20 år i byutviklingspolitikken i Stavanger på å gi disse ordførerkandidatene noen oppspill til denne debatten. Og jeg synes det er en morsom og god utfordring, men jeg må samtidig innrømme at det er litt nervepirrende, fordi det er klart at vi lever nå i en ganske omskiftelig tid, og det er ganske mange store omveltninger som kan komme. Jeg vil framheve først og fremst at byutviklingspolitikk er en balansekunst. Stavanger har holdt seg alltid med en god og solid kommunal administrasjon som har sett sitt samfunnsansvar som utvikler. Og i alle saker så ser vi at det er ulike grupper som ønsker å påvirke. Vi har velforeningen, vi har naboen, vi har den private utbyggeren, og vi har allmennheten, det kan man si er alle oss som et by. Balansegangen synes jeg det er viktig å understreke mellom alle disse aktørene som har sine meninger og sine sterke interesser, må aldri forrykke sånn at en interessepart får forrang. For politikk er nemlig mye mer på sikt enn en enkel avgjørelse trenger å til seg. Jeg har lyst til å starte med å si at den første store utfordringen som jeg synes kandidatene skal reflektere litt over, det er hvordan byen skal gjøre sin jobb i forhold til klimautfordringen. Jeg mener ikke at de skal være tvunget her til å definere utslippsmål. Det er det regjering og storting som må ta sitt ansvar i forhold til, og verdenssamfunnet selvsagt i tillegg. Men det er ingen tvil om at byutviklingspolitikk for meg alltid har vært klimapolitikk. Og jeg vet, og jeg tror også kandidatene vet, at det er veldig mye vi kan gjøre lokalt. For vi kan nemlig planlegge sånn at vi som mennesker i denne regionen
ikke må reise så mye, at vi kan bo nærmere der vi arbeider. Jeg har selv vært med sammen med Kristine når hun var leder av byutvikling på å etablere en lavenergipolitikk i forhold til hvordan vi bygde byggene våre, som egentlig fikk nasjonal betydning etter hvert. Det fikk vi til, og det hadde stor betydning i forhold til å kunne ta utslipp ned. Vi gjorde det gjennom virkemidler i plan- og bygningsloven. Og vi har faktisk tverrpolitisk nå gjennom to behandlinger av kommuneplanen i Stavanger lagt til grunn en samordning av areal- og transportpolitikken, som er et steg på veien mot en bærekraftig fremtid. Men om det er tilstrekkelig, om det er nok, det vil selvfølgelig våre barn måtte til slutt vurdere. Og samordnet areal- og transportpolitikk er kanskje noe av det mest sentrale vi må diskutere i lys av klimapolitikken. For å sette det litt på spissen, jeg synes ordførerkandidatene må fortelle om de til slutt står på klimamålene, eller om egentlig parkeringsplasser blir det viktigste når enkeltprosjektene skal diskuteres. Det blir å sette det på spissen, men det er jo sånn ofte debatten blir. Jeg synes også det er naturlig å få klare tilbakemeldinger på hvordan vi skal forholde oss til klimatilpassning. For det er ingen tvil om at verden kommer ikke til å nå 2-gradersmålet. Det gir oss enorme utfordringer, og vi har bare begynt å se rekkevidden av hva vi da må gjøre for å sørge for at vi bygger bærekraftig og sikrer oss mot alle konsekvensene. For å si det med klimaforskerne, det blir våtere og villere. Så hvis vi da mener noe med en samordnet areal- og transportpolitikk, basert på denne klimaerkjennelsen, så må det bygges mer smart og mer attraktivt nær de høyfrekvente kollektivaksene. Og det viktigste spørsmålet blir da, føler jeg, hvordan vi kan styre utbyggingskapitalen til disse områdene vi har prioritert. Hva slags virkemidler har vi for å få utløst bygging der vi faktisk har erkjent at det er mest smart at den kommer? For alternativet vil jo ellers bare fortsatt bli mer utbygging av satellitter i utkanten av det sentrale byområdet. Og det vil jo igjen da bare sørge for å øke transportutfordringene ytterligere, og det vil igjen faktisk svekke regionens konkurransekraft. Og hva gjør vi da med Forus hvis kommunereformen strander? Forus i seg selv er en stor debatt. Vi har i gang satt et arbeid som handler om en interkommunal kommunedelplan for området, men jeg må jo si at jeg frykter at vi kan risikere at det planarbeidet ender ut i det som ofte skjer i samarbeid mellom kommuner, når flere kommunestyrer til slutt skal avgjøre. Det minste felles multiplum er det som legges til grunn, altså de dårligste løsningene legges til grunn, og de laveste ambisjonene. Og det håper jeg virkelig at vi kan ha en god refleksjon rundt hvordan vi møter i løpet av dagen i dag. For skal vi leve med en situasjon sånn som i dag, der kommunene som forvalter dette næringsområdet som representerer altså 1/5 av landets BNP, på en sånn måte at vi kan fallby hverandre for å tiltrekke oss lokalisering? Det er muligens at dette er morsom og god konkurranse, men jeg er ikke sikker på at det er god byutviklingspolitikk. Og hvordan fortetter vi byen vår uten at han mister den identiteten som plasserer oss på et internasjonalt kart? Stavanger har noen fantastiske kvaliteter som skiller oss fra nesten alle andre verdens byer. Noe som de som gjerne kommer til denne byen på besøk legger merke til mer enn vi som bor her til vanlig. Byen har en egenart som er verd å ta vare på. Jeg må si, jeg elsker trehusbyen. Han er tett, han er mangfoldig, han inneholder først og fremst masse gode boliger som er nært et sentrum, en levende by. Jeg tror vi kan klare å få tett i trehusbyen med mange 100 boliger uten at vi trenger å ødelegge den arven som vi fikk å forvalte. Jeg tror på kreativitet, jeg tror på infill, der små utviklere finner disse små tomtene, som eksempelvis i Langgade, som noen gjerne har sett som et eksempel, hvor vi kan skaffe disse nye boligene. Jeg tror vi kan få tett uten å rive. Og det er en utfordring ordførerkandidatene må også forholde seg til. Jeg har lyst til å bare si til slutt at jeg kjenner og har hatt gleden av å samarbeide med begge to. Jeg vil si at jeg kjenner både Kristine Sagen Helge og Cecilie Bjelland godt.
Jeg opplever begge to som mennesker som ønsker mye sterkt for byen vår. Jeg er overbevist om at de vil bruke ettermiddagen her på å gi veldig gode svar. Jeg håper også at det kan bli en dialog mellom disse to. For ja, ulike program, ja. Ulike ideologier, ja. Ulike prioriteringer, kanskje, ja. Men i byutviklingspolitikken så håper jeg og ønsker jeg at de er på samme lag. Stavanger-laget. Så godt valg til dere begge. Og så håper jeg at Stavanger vinner. Tusen takk, Helge. Da vil jeg invitere Kristine Sagen Helgø, ordføreren og ordførerkandidat Silje Bjelland, Stavanger-laget, opp til scenen. Jeg tenkte at vi starter... Jo, først skal jeg også si at vi kommer til å holde en sånn, et folkebystyre. Dere som sitter her er folkebystyret. Og det er jo et demokrati, minidemokrati inne på KK, så på slutten så gjør vi en liten uformell avstemning på hvilken by publikum her ønsker seg. Så tenk over det. Jeg vil starte med å spørre, hva er byutvikling, og hva er en god by? Jeg har lyst til å svare. En god by har noen urbane kvaliteter. Vi bor tett her i denne byen. Vi har en tett befolknings... Altså, vi bor mange her. Og så har vi mange aktiviteter. Og det er jo de aktivitetene som gjør at vi blir en urban by. Og så har jeg lyst til å nevne bare tre eksempler fra denne uka, som egentlig er veldig gode eksempler på den urbane byen Stavanger. På tirsdag så åpnet jeg Stop by Africa, en ny butikk i Pedersgata. Og utenforbi den forhatte blokka i Pedersgata, der ble jeg invitert på en kopp tyrkisk te av noe som sto der. Det er den urbane byen. Flere av de ble med bort for å åpne butikken. Torsdag så åpnet jeg den nye mathallen i Østre bydel, der du virkelig ser når du skal transformere en by, gammelt og nytt. Du ser mathallen i et gammelt lokale, som virkelig bare folk valfarter ditt. Det er den urbane by. Og i dag, når vi går gjennom Sølvberget og ser folk på biblioteket, på kino, det mysser av folk, det er gode kvaliteter, aktivitet i den urbane byen. Så hvis jeg får lov til å supplere, for det er jo egentlig ikke noe som det er mulig å være uenig i på noen som helst måte, men så har jeg lyst til å supplere om at hvis vi skal snakke om en god by, så snakker vi om en by der folk har lyst til å leve livene sine. Da snakker vi om en by der du har lyst til å føde ungene dine. Du har lyst til å flytte til den byen, og du har lyst til å bli gammel igjen. Det er en by som gir deg en identitet og en stolthet, der du kjenner at, vet du hva, jeg kommer fra Stavanger. Og det er noe du sier med trygghet og stolthet, fordi at du vet at det er kvaliteter i din by som virkelig betyr noe for deg. Og da vil jeg si, Mette, vi kan trekke fram mange enkelte eksempler, men vet du hva som betyr noe for meg når jeg snakker om en god by? Da snakker jeg om en by der vi tar vare på hverandre som mennesker, og da må vi først se hverandre. Da må det være en by som søker å ha møteplasser, der vi faktisk møter andre mennesker, og vi har en mulighet til å treffes. Og da snakker jeg ikke om offisielle møteplasser, men jeg snakker om sånne ting at vi rett og slett lager gateløpene på en sånn måte at vi må passere hverandre for å se hverandre. At vi ikke har svære blokker som gjør at folk kan leve helt separate liv uten å se hverandre i løpet av et helt liv. Men der vi har gode barnehager, der du faktisk rusler frem og tilbake til barnehagen din med ungen din, der du tilfeldigvis treffer noen andre mennesker på veien. Der det er naturlig at du går frem og tilbake og henter ungen din på SFO, at du ikke bruker bil for å gjøre det, men der du har en mulighet til å se andre mennesker rundt deg, da har du også en god by. Og så er det det med urban. Urban er for meg mange folk, men det betyr også mangfold, og det betyr at vi får lov til å leve i en by der vi får lov til å møtes, men også beholde vår egen egenart. Og det har noe å si på, hva skal vi si, takhøyde. Det snakker vi kanskje ikke så mye om i forhold til byutvikling, men det er en viktig ting, det å ha respekt for hverandre og ha takhøyde for at vi har et mangfold, at vi er forskjellige, og at det er helt greit. Kan jeg bare få tilføre, for Stavanger er faktisk etter Oslo den mest internasjonale byen i Norge.
Og det er jo en av de aller største fordelene vi har. Vi har 22% av alle de som bor i Stavanger har opprinnelsen sin fra et annet land enn Norge. 22%, det er mye det. Og det skal vi ta vare på. 181 nasjonaliteter som bor i Stavanger. Det er en fantastisk mulighet. Det er en fantastisk mulighet som vi må bruke i fremtiden. Og da er jeg jo helt enig at gode møteplasser er viktig, og så er 10-minuttersbyen viktig. Og det er derfor vi egentlig bør inn på det som er vår bystyrets byutviklingsstrategi. Nemlig at vi har lagd en strategi både i 2011 og i 2015, hvor vi sier noe om hvordan vi skal bo i denne byen. Hvordan skal vi lage en god byutviklingsstrategi som ivaretar det urbane, men at vi allikevel klarer å holde på gode kvaliteter, som gode friområder, gode turstier, og så videre, og så videre. Og det er jo hvis vi klarer å holde oss til å lage en god by, innforbi den byutviklingsstrategien som Helge Solum Larsen skisserte litt, altså langs kollektivaksen, at vi klarer også å bevare de områdene som må bevares til grønt, for eksempel, for at dette skal være en god by å bo i. Og det er utrolig viktig, for det skjedde nemlig et paradigmeskifte, mener jeg, rundt 2011. Da begynte vi å se nemlig det med areal og transport i en sammenheng. Før det så var det sånn at folk jobbet på Forus, så bodde de på Stokka, og så handlet de i byen på lørdagene. Nå er det 10-minuttersbyen som er byutviklingsgrepet, at det du trenger, det har du i nærheten av der du bor. Skole, barnehage, jobb, trening, og så videre. Det er det som virkelig gjør det gode liv for folk, og enkelt for folk, og det er der vi har fordelen i forhold til andre byer. Cecilie? Ingenting av det som ble sagt her er vi uenige om. Alt dette her står vi jo for, alle sammen. Og da må vi bare si med en eneste gang om at altså, vi kan kalle den 10-minuttersbyen, og det tror jeg det var du, Helge, som opprinnelig kom med forslaget til. Men dette har vi jo vært helt enige om i 8 år, minst. Ja, om at dette skal vi jobbe med. Nei, men, og da er det sånn, altså, men jeg må si en ting, og det er at jeg er helt uenig i at det skjedde et skifte i 2011 når det gjaldt med transportareal. Sånn opplever ikke jeg det. Det må jeg bare si. Men jeg opplever en by som har snakket gysla mye, men som ikke gjør det når det kommer til realitetene. Og det er det som er den store forskjellen. Og der må jeg si at der er vi uenige, som politiske partier også. Vi tok et skikkelig oppgjør med oss selv i 2011. Vi tok en ordentlig runde, og så sa vi hva er det vi egentlig mener for noen når vi sier at vi alle sammen må over på kollektiv, og at kollektiv skal løse verdens problemer på klima og miljø, og løse de problemene vi har med kø her. Hva er det som da egentlig skjer? Og så gikk vi dypt inn i problemstillingen, og så fant vi ut at, vet du hva? Dette med bybane løser jo egentlig ikke de store problemene som vi har. Hva gjør vi da for noe? Og så er jeg helt sikker på at det sitter mange folk i denne salen som er enige eller uenige i bybane og busway. Men poenget mitt med det, det er at vi må jo faktisk sette oss ned og finne ut hva er det vi trenger for noe, og så må vi styre virkemidlene etter det. Og det var grunnen til at vi sier at nå må vi se til å få noe som må komme raskt på banen. Noe som må komme fort, for vi kan ikke bare sitte og snakke lenger. Jeg har vært med å jobbe på Forus i 18 år, og i de 18 årene, når jeg startet på Forus, så hadde jeg ikke bil. Og vi bosatte oss helt bevisst, uten bil, 2 barn, skulle ikke ha bil, og så fant vi ut det er helt umulig i Stavanger. Går ikke an. Men alle politikerne fortalte meg fra første år om at du kan bare slappe helt av, for dette kommer til å gå fint, for vi har planer. Vi har kjempeplaner, og det skal bli kollektiv, og alt skal bli veldig bra. Og så hørte jeg det på det. I år etter år etter år etter år, og fant ut, det er jo ingen handling her. Her må vi faktisk skjære igjennom og gjøre noe, og det har vi gjort, og det skal vi fortsette å gjøre. Jeg har jo bare lyst til å si at det var jo en litt gammel debatt det med bybanen. Fordi, jeg tror ikke vi skal rippe opp i den igjen. Nå har vi jo på en måte virkelig, nå er vi jo på sporet av en god kollektivløsning i denne regionen, og det tror jeg vi skal være. Og det er jo sånn at den debatten om bybane eller busway, den ligger tilbake til 2011. Nå har jo faktisk fylkeskommunen, og jeg er jo en av de som stemte for bybane. Jeg mener fortsatt at det ville vært veldig, veldig bra for denne regionen. Jeg tror bybane kommer i fremtiden. Det er jeg helt overbevist om. Men i mellomtiden så er det greit at vi bygger et høyverdig kollektivsystem. For det er det vi må. Vi må få flere i denne regionen til å reise kollektivt. Og det er jo det som er en krevende øvelse, å få folk til å ta bussen. Jeg tror det har vært lettere å få folk til å ta banen.
Det er når 1 million i året reiser med bybanen i Bergen. 1 million! Det er mye, det. Og det er ikke 1 million som reiser med bussen i dette distriktet. Men jeg skal være med på at det slaget, det er tapt nå. Men vi må ha på plass en god kollektivløsning. Og det jobber vi for, det jobber alle i denne regionen for. Og det er jo derfor for eksempel vi har gått inn for den egentlig veldig upopulære bymiljøpakka, som veldig mange kaller for bompengepakka, som er en pakke som gjør at vi får på plass et høyverdig kollektivsystem i denne regionen, og mange, mange andre store prosjekter som virkelig denne regionen trenger. 25 milliarder ligger det i den pakka, og det er utrolig viktig at vi klarer å få på plass raskt. Så sånn sett så er det jo ikke nå der uenigheten er. Nei, jeg opplever jo at dere er egentlig veldig enige om at man skal ha en urban by med en blanding av funksjoner. Ting skal være nært hverandre, man skal kunne møtes i gatene og ha gode møteplasser. Dere sier det samme egentlig på to forskjellige måter. Men når det er sagt med de holdningene dere har til byen, hva tenker dere? Er det saker i gjeldende planer som dere tenker, «Ei, her må vi, dette må vi ta opp til revisjon?» Er det steder i de gjeldende planene som dere ser på, som er problematiske når man ser hva måte man har begynt å utvikle byene på nå? Cecilie? Ja, jeg må jo bare si noe litt spesielt å stå. Hvor lenge er det siden? 2 måneder siden vi behandlet kommuneplanen, og så skal vi eventuelt si oss uenige i det som ligger. Men jeg må bare si meg uenig med en gang, ja. På ett punkt, sikkert på flere, men på ett punkt, og det er universitetet. Jeg mener at vi ikke nødvendigvis gjør nok for at Stavanger skal bli en universitetsby. Og da tenker jeg på identiteten, og jeg tenker på byutvikling i forhold til universitetet. Vi ønsker oss mer aktivitet i Stavanger sentrum, og vi ønsker å dra deler av universitetet tettere til Stavanger sentrum. Det sier vi fint lite om i den kommuneplanen som er der, det sier vi lite om i den studentplanen som er der, men jeg tror det er ekstremt viktig at vi får studenter, eller for dette er gjensidig, og det er at vi får studenter som ikke bare er på gjennomreise i Stavanger og ser campus oppe på Ullandhaug og ikke aner at de har vært helt i Stavanger, men det har også noe å si for oss i Stavanger at vi oppfatter oss selv som en studentby, der studentene rusler rundt i gatene, der vi ser dem, der de er med på aktivitetstilbudene som skjer. Og det tror jeg vi må gjøre på flere områder. Vi må blant annet se på det om det går an å ha flere lesesaler og lesesalsplasser og møterom som kan brukes i sentrum. Og der har vi en fordel akkurat nå med at det er en del lokaler som kan være aktuelle for å bruke til det. Jeg mener jo at mye av den diskusjonen går tilbake 40-50 år, når noen kloke hoder faktisk satt av et stort område oppe på Ullandhaug. Så tenker jeg sånn, ja, hvis du skulle gjøre alt om i dag, så kunne du tenkt, ja, kan vi gjøre noe i byen? Så gjør vi jo noe i byen i dag. Vi har jo faktisk Bjerksted. I Bjerksted er universitetet i dag. Det er utrolig viktig, og at vi har også klart å etablere mange, mange studentboliger i Bjerksted, det er viktig. Jeg vil gjerne være med hvis universitetet ønsker å flytte noe til sentrum. Ja, så gjerne det. Men universitetet må være de som ønsker dette. Det kan ikke være sånn at vi tar elementer fra universitetet og så legger vi det til sentrum, fordi det skal være et byutviklingsgrep. Jeg mener da må dette virkelig være en strategi som universitetet selv vil. Men så mener jeg at vi må utvikle Stavanger som universitetsby. Og det viktigste vi kan gjøre det er å få på plass gode boliger for studenter i sentrum. Jeg tror jo det at folk må bo mer i sentrum. Det tror jeg er utrolig viktig for å få en levende by. En levende by hele døgnet, og folk vil bo i sentrum. Mange unge vil bo i sentrum. Derfor er det veldig viktig det vi gjør i dag i forhold til den sentrumsplanen som vi jobber med nå. Bo i sentrum, flere, og ikke minst det som jeg mener er utrolig viktig i tillegg, at flere må jobbe i sentrum. Vi må få på plass flere arbeidsplasser i sentrum, for det er utrolig viktig, og det er utrolig populært. Og jeg tror vi må klare, mens vi bygger ut Forus, og vi skal ta den debatten etterpå, jeg forstått, men at vi i tillegg må legge til rette for minst 35 000, tror jeg det står i planen, nye arbeidsplasser i sentrum. For på den måten så vil du skape et enda mer levende sentrum, og du vil få den dynamikken med 10-minuttersbyen, fordi folk jobber, bor og bruker aktivitetene på kveldstid. Det tror jeg er noe vi må
Det er en, altså en ny måte å tenke på, det er det jeg prøver å si, i forhold til hvordan vi har tenkt før, at vi skal skille arbeidsplasser ut i Forus, byfunksjoner i, med handel og restaurant og så videre i sentrum, og at folk bor et annet sted. Folk vil bo i nærheten av der de jobber, og det må vi ta konsekvensene av, både i sentrum og også andre steder i byen. Mm, ja, vi lander jo fint inn i sentrum der, etter at du, Cecilie, har snakket om de gode møteplassene, og du har snakket om 10-minuttersbyen. Da tenker jeg vi kan komme til å snakke litt om Nytorget. Et møtested i byen som jo har blitt en het potet i denne bykampen, og har blitt, nei, valgkampen, ikke minst. Hva tenker dere om Nytorget? Først av alt så synes jeg det er veldig trist at Nytorget er en sånn evig valgkamp-tema. For det er jo det det har blitt etter hvert. Gang på gang på gang på gang kommer det opp, og så skjer det fint lite. Etter 2 år så er det en eller annen politiker som står i et eller annet oppslag og sier at nå må vi gjøre noe med Nytorget, og så tar vi den en gang til. Jeg kan bare si at vi er opptatt av å bevare Nytorget. For oss er det viktig. Og det er så viktig at når vi hadde i formannskapet for noen måneder siden en sak oppe, så stemte vi mot å ha 600 parkeringsplasser under Nytorget, og har vært veldig tydelig på at for oss så handler det om å bevare Nytorget som en egentlig litt sånn, hva skal vi si, litt shabby perle. Vi må jo bare kalle det det da. Fordi at den har en helt egen identitet. Han skal ikke bli pusset opp og bli et nytt torg. Han skal heller ikke bli en død plass som ikke nødvendigvis har noe trafikk eller som har noe annet. Men det vi er helt tydelige på, det er at vi må ikke grave opp hele Nytorget for å få nye parkeringsplasser under. Og så må alt som skjer rundt Nytorget, hvis det blir et nytt tinghus, og det har ikke vi bestemt, for det har vi aldri hatt en sak på. Så sånn sett så kan vi ikke ta stilling til det før vi eventuelt ser en sak. Men hvis det skal komme et nytt tinghus der, så må det tinghuset ikke bli så stort og så dominerende at det tar solforhold og dominerer hele Nytorget. Nytorget er jo et historisk viktig sted i Stavanger, men jeg mener at en del av Nytorget har blitt veldig fint, særlig der ut forbi Aftenblad mot Petrikirken. Stavanger har jo brukt veldig mange millioner på å pusse opp Petrikirken. Jeg håper du har lagt merke til det. Det har blitt helt nydelig, og det er jeg veldig stolt av at vi har klart det. Og så tror jeg at det er utrolig viktig nå. Nå holder jo staten på med en konsekvensutredning av Nytorget. Og det de vurderer er om tinghuset skal være der de er, altså et alternativ null, eller om tinghuset skal flyttes, altså at de får bygge et nytt bygg på Nytorget. Og egentlig i den fasen hvor Stavanger kommune har sagt at vi har gitt en opsjon til staten på å få kjøpe det området vi har på Nytorget, så må vi bare vente til den avklaringen er gjort. Og når den avklaringen er gjort, når staten kommer tilbake og sier til tinghuset at, og Helge Bjørnstad, enten så får de bli der de er og pusse opp det de har, som jo også er et fantastisk bygg, eller at de får flytte til et nytt bygg på Nytorget, så er det ingenting vi kan gjøre akkurat nå i forhold til den store nye planen. Men det vi har sagt i Høyre, det er at når vi skal ha den nye planen til behandling, så er vi veldig opptatt av å i større grad enn vi var tidligere, og jeg tror det har skjedd et skifte, og det er jeg veldig glad for internt i mitt parti, i forhold til å bevare muren, i forhold til å bevare trærne, i forhold til å ta vare på det som er å ta vare på Nytorget. For det er jo bare sånn du får skikkelig god, en god by å bo i for fremtiden, er at du klarer å ta vare på de elementene som bør ta vare på, og så kan du rive det som ikke har den store verdien. Og det er jeg helt sikker på, at vi skal klare å få til på Nytorget på en mye mer nennsom måte enn det som ligger i den gamle reguleringsplanen. Det kan jeg bare innrømme. Dere er ganske enige likevel, det her. Jo, men kan jeg få lov til å komme med en liten kommentar? Beholde historien. Nå var det Arbeiderpartiet som gikk i bresjen for den gamle reguleringsplanen. Nei, men jeg må jo si at jeg synes at det er veldig spesielt, for dette er så typisk det som skjer med en gang vi kommer i nærheten av et valg, og det er da vi alle plutselig er positive, fordi vi har skjønt at akkurat nå skal vi være positive til Nytorget. Og det er jo en sånn trend, alle vil være positive til Nytorget akkurat nå. Men da er det litt spesielt om at Høyre har snudd, når de for 5 måneder siden stemte for 600 parkeringsplasser skulle utredes under. Og da snur man gysla fort. Og det samme som at Høyre har da også tydeligvis snudd på det der med studentboliger i sentrum, men stemte ned og få utredet om hermetikken kunne brukes til studentboliger. Og da må jo jeg lure på hvor skal de studentboligene være. Og det er det jeg forsøkte å si i begynnelsen, og det er at, vet du hva? I ord så er vi fryktelig like på veldig mange punkter. Men kom til vedtakene og se på handlingene, der er det ganske store forskjeller.
Jeg har jo bare lyst til å vise til at vi faktisk, jeg var med å åpne det nye studentboligsentrum for 2 uker siden, så det er faktisk virkelig handling. Og så har vi jo sagt når det her gjelder hermetikken, altså hvis dere går inn og ser på den reguleringsplanen, så er det fullt mulig å bruke både hermetikkfagskolen og selvfølgelig vil det være mest naturlig å bruke hermetikkfagskolen til studentboliger. Det vi har sagt i Stavanger er at vi har ikke et handlingsrom i Stavanger nå som gjør at vi i Stavanger kommune kan bygge ut hermetikkfagskolen til studentboliger. Men det ligger jo helt klart i reguleringen, så de som kjøper hermetikkfagskolen, de kan bare sette i gang og bygge studentboliger dersom de vil. Vi ville se på om vi hadde handlingsrom, men det ønsket ikke Høyre. Selvfølgelig har det ligger i reguleringsplanen at du kan bygge, og det var hverken et ønske fra studentskibnaden at vi skulle gjøre det. De ville ikke se på det i det hele tatt. Vi hadde kontakt med de. Det var heller ikke et ønske fra studentene, for de ønsket ikke at vi skulle bruke de pengene vi har til rådighet for studentboliger på hermetikkfagskolen eller hermetikklaboratoriet. Og derfor ønsker ikke vi å kaste blår i øynene på folk og utrede og utrede. Vi sa de bygningene er til salgs, veldig gjerne. Kjøp de, bygg studentboliger, det er helt i orden. Bygg eldreboliger. Tenk så flott å ha eldre som bor på den siden av byen. Det har vært helt fantastisk. Det er mye du kan bruke de bygningene til. De er sentrumsnære, og nå er de til salgs, så bare kom igjen, folkens. Ikke si at vi ikke vil ha studentboliger der. De som har 100 millioner, kjør på. Og så har jeg lyst til å si til det med de der parkeringsplassene under Nytorget. Ja. For der gjorde vi nemlig det. Vi sa ja til å ville utrede det. Det som Bjelland sier at jeg ikke vil være med på i den andre saken. Da sa vi ja, vi vil utrede det. Så ser vi når vi har utredning på bordet at de parkeringsplassene under Nytorget, de blir så dyre, og det blir så vanskelig at det går vi vekk fra. Ja vel, men så utreder vi det. Men så sier vi nå, nei, det går ikke. Fordi det er også lurt for dyr, å gjøre og ikke som politiker. Vi går videre til å zoome litt ut fra og se byen litt fra utsiden. Fra tidlig på 2000-tallet så er det første gang i verdenshistorien at over 50% av verdens befolkning bor i byer. Og byene blir flere og flere flyttet til byer, og de blir utrolig viktige i hvordan vi bygger fremtiden. I Norge så ser man for seg at i 2050 så bor 70% av befolkningen i Norges byer, så måten man bygger de på er avgjørende for at man oppnår klimamålene som man har satt. Og da kommer vi jo inn på samordnet areal og transport. Og da, i det henseende så tenkte jeg at vi skulle ta opp en het potet fra denne ukens avisskriverier, Paradis. Det var vel nesten rekord i Aftenbladet på torsdag med 4 leserinnlegg som alle handler om paradis fra alle sider. Det er veldig stor uenighet egentlig, og det er stor bredde i hva de politiske partiene mener. Hva tenker dere er det riktige for paradis når man tenker på at man ønsker en bærekraftig by som bidrar til å løse noen av disse klimautfordringene som vi har? Paradis er... ja. Kom igjen. Paradis er en indrefilet i Stavanger, og derfor ekstremt viktig hvordan vi tar og utvikler. Godsterminal. Og jeg må jo bare si det at nå har vi ingen i kommunalstyret for byutvikling lenger, så jeg har faktisk ikke sett de reviderte planene som har kommet for Paradis. De har ikke vært til behandling annet enn at det vi har vært inne og klikket på og sett selv. Så det får vi jo se når de endelig kommer, men det at da må utnyttes det arealet som er at det må bygges tett, og at det må utnyttes fordi at det ligger nær en god kollektivakse, det er helt klart. Men det som alltid kommer som en diskusjon, det er disse høyhusene. Det er hvor høye husene skal være, og om det er rett sted å ha disse høyhusene. Og er 13 etasjer for mye da? Nei, og det er det som er fryktelig vanskelig, for jeg mener 13 er 14 for mye, eller er 10 for mye, eller hva det er for noe. Det som er helt klart, det er at hvis du skal plassere høyhus, og vi har sagt at vi vil ha en høyhusstrategi i Stavanger, men da sier vi at i noen områder så må det først være områdeplan der du ser hvordan høyhusene vil faktisk se ut i det området. Og det er en stor forskjell på å bygge høyhus rett ved siden av sjøen, for eksempel, der han egentlig ikke er i veien for noen, der det er ingen som får skygge på seg, der det er ingen som mister siktlinjer, der det er liksom, altså, det er en helt annen greie
enn nødvendigvis å plassere høyhus midt i den dalen som vi egentlig snakker mellom Våland og Storhaug, der det er mange, mange mennesker som skal se det hver eneste dag, som det påvirker deres egen bolig og deres eget liv for hvordan dette blir. Og da vil vi si at der er vi mye, mye mer kritiske til om høyhus skal være der, og hvor høye de da skal være. Mm. Hva sier det? Ja, altså, vi har jo akkurat for 2 minutter siden sagt at vi var enige i en byutviklingsstrategi, altså at vi skal bygge høyt og tett langs kollektivaksene. Og jeg tenker at nå har jeg jo vært leder i byutvikling i 4 år. Jeg tror ikke jeg har tall på hvor mange områder som alltid blir kalt for her er indrefilen. Her er indrefilen i Stavanger. Jeg bare sier det, altså i paradis, den tomta vi snakker om, det er godsterminalen. Altså det er ikke sånn sett indrefilen, det kan vi ikke si. Men det ligger i et kollektivknutepunkt. Og vi skal, og det har vi sagt, i 15. juni sa vi dette, vi skal bygge høyt og tett, men kvalitetsmessig bra langs kollektivaksen i bybåndet mellom Stavanger og Sandnes. Da er det litt sånn overraskende at når vi har lagt den saken ut på høring med 13 etasjer, det har gått ned fra 17 til 13, så sier vi da, og da snakk om å være i valgkampmodus. Nei da, dette skal vi ikke være med på allikevel. Så jeg bare sier at for meg så handler det om Er det bygget kvalitetsmessig godt nok, det næringsbygget, som ligger i en dal? Og jeg må si at jeg blir jo ganske egentlig forskremt over Arbeiderpartiet sin ordførerkandidat som sier at du heller vil bygge veldig høyt langs sjøen. Da vil du jo ta utsikt fra alle andre. Altså jeg må si at jeg er mye mer skeptisk til å bygge høyt i sjøkanten i Stavanger. Jeg vil jo heller finne gode områder å bygge høyt, som ikke lager skygge og som ikke er til skade for andre. Så jeg har bare lyst til å si at i 2012 så var det jeg som ba om en høyhusstrategi. Det har andre byer. Det har Oslo, det har Trondheim, det har Bergen. Det må vi også få på plass. Og det er ikke fordi jeg nødvendigvis har så lyst til å bygge mange flere høyhus. Jeg er en av de som er skeptiske til høyhus, det kan jeg bare si. Nå har vi en veldig diskusjon internt i vårt parti. Men det som er viktig at vi har, det er en god strategi på hvor skal de høyhusene i tilfelle ligge. Hvor er det klokt å bygge høyhus? Er det langs sjøen, som Arbeiderpartiet sin ordførerkandidat sier? Eller er det kanskje noen steder på Forus? Eller er det langs kollektivaksen mellom Stavanger og Sandnes, hvor du virkelig kan få areal og transport til å henge sammen, og du kan møte de klimautfordringene som vi har i denne regionen i fremtiden. Vi har fått et notat i 2014 av administrasjonen, et veldig godt, eller en start på en høyhusstrategi, men den er viktig for fremtiden, og den må følge kollektiv, og den må følge mange andre områder også, sånn som for eksempel verneverdig bebyggelse, trehusbyen, og så videre, og så videre. Og den planen, Den har vi ikke på plass, men vi kan skimte allerede i dag hvordan den strategien vil se. Men det må være lov til å si det om at vi har allerede en god del høyhus i Stavanger som ligger langs sjø. Kikk på Hinna Park. Kikk på det som nå skjer ute på Storhaug. Altså, der har vi nettopp de store høyhusene som er bygd rett ved siden av sjøen. Og veldig langt fra kollektivtransport. Og veldig langt fra kollektivtransport, og det er et veldig godt poeng. Men skal vi ha langs hele aksen i paradis, skal vi ha en hel rad med høyhus der? Er det det vi ønsker? For nå hadde vi i sist bystyret en plan til behandling i Hillevåg. Der det var altså da flere nye høyhus, vi snakker om 16 etasjer som da skal bygges, som allerede er der. Og da sto det i den planen at de skulle være markører for området. Og hvor mange markører skal vi ha i hele dette området? Og da vi sier at, vet du hva, vi bygger et eksisterende område der det er bebyggelse på begge sider, da skal vi være spesielt forsiktige. Og da skal vi tenke oss grundig om hvordan vi gjør det. Og så skulle jeg nesten ønske... Eller, men er ikke det egentlig innbegrep av å bygge i by, at det er bebyggelse ikke bare på 2 sider, men på 4 sider? At det er liksom... Det er urban arkitektur. Det er alltid arkitektur på alle sider. Men det er også mye annet du kan diskutere, og det er hvordan driver du fortetting ellers? Hvordan utnytter du det areal du har ellers? Og er det en ting du kan se, nesten uansett hvor du går i Stavanger, så er det at det er et kjempepotensiale for fortetting og det å bygge annerledes, samtidig bevare den identiteten som byen har. Og vi bruker enormt mye tid på det der med høyhus, og så vil jeg bare si at det var en annen take i Steinbach, som først tok opp dette med ønsket en strategi for høyhuset. Der er vi helt enige. Det er ikke noe som er konflikt om at vi må ha det.
Men det å være forsiktig før vi planter noen gigantiske blokker rett i synet på folk, det mener jeg at vi skal ha en god runde på, og at det er andre steder som kanskje er mer naturlige, og la oss utrede det før vi får det. Og så er jeg på den der i forhold til fortetting. Vi snakker alt for lite, for dette var høyhus. Dette var høyhus. Men vi snakker... Hvis vi bare kan runde av den først, ja. Så oppfatter jeg da at du er mot 13 etasjer i paradis, og du er for Vi har etasjer. Saken ligger ute til høring, og vi har ikke konkludert, men jeg mener at altså, hvor er grensen? Skal det være 13 etasjer? Skal det være 12? Skal det være 10? Jeg vet at i Stavanger så har vi en høyhusgrense på 8. Jeg vil vente med å konkludere til jeg har sett saken tilbake fra høring. Det er jo nettopp det som er hensikt når du legger ut noe til høring, så skal du få folkets tilbakemelding. Og vi i Høyre, vi har ikke konkludert. Vi synes det er bra at Rom gikk ned fra 17 og lagde om et forslag, men det som er aller viktigst i sånne saker, det er ikke nødvendigvis høyden, men det er om du har en variasjon, og om du har kvalitet. Og det som er forskjellen nå, som er innført i kommunalstyret byutvikling, det er at de vedtar de kvalitetsplanene som ligger ved reguleringsplanene, og det var ikke vanlig før. Og det betyr at når utbygger kan ikke bare si noe, at de skal bygge med de og de kvalitetene. De er faktisk nødt å oppfylle i henhold til kvalitetsplaner. Og det er en stor forskjell, og det gjør at, at du kan få kvalitetsmessig bedre bygg. Og så tror jeg ikke på at vi skal bygge bare høyt eller bare lavt. Vi må ha en variasjon. Men det som er aller viktigst også, kanskje når du bygger i sånne nye områder, det er at du må ha noen dragere, du må ha noen som går foran, du må ha noe som virkelig gjør at et område er attraktivt. Og det har vi hatt for eksempel i Jåttåvågen med Vikingstadion og det skjeve tårnet. For eksempel, det, altså det gjør noe. Du har i Østre bydel med Tau Scene, med Lerviksparken, med Johannes voksenopplæring. Altså det er dragere som går foran. Bare se hva som har skjedd nå. Nå har det blitt levende bydeler, og bydeler som er urbane. Og det er sånn vi må tenke i Hillevåg også. Hva er det i Hillevåg? Altså, hvilken drager er det vi kan ha i Hillevåg for at Hillevåg skal bli en attraktiv bydel og god by å bo i for fremtiden? Det er viktig nå. Ikke akkurat nødvendigvis 13 eller 12 eller 11 etasjer. Men der er vi helt enige. Og det er at du er nødt til å ha noen drager. Den er jo ikke problematisk i det hele tatt. Spørsmålet er bare hvilke drager og hvordan har du tenkt å bruke det. Og da har jeg lyst til å ta et lite sånn praktisk eksempel. Og det er at jeg mener at en av de viktigste tingene som vi kan gjøre, det er at kommunen er en bidragsyter inn i dette med at kommunen også eier eiendom og har en strategisk mening med den eiendommen som kommunen har. Vi har hatt noen runder oppe i forhandlingsutvalget som vi nå takk og pris er enige om at vi skal forhandle vekk, holdt jeg på å si. Det skal vekk. Men der har vi hatt noen runder med om kommunen bør selge en del av eiendommen sin, blant annet ute på Lagårdsveien. Altså, Smedvik og andre kommer og sier om at de kunne godt tenke seg å kjøpe eiendom. Og spørsmålet er, skal kommunen si ja eller nei, avhengig av hva prisen er? Der er vi på den, at her vil vi ha en full gjennomgang av kommunens eiendomsportefølje. Og så må vi tenke mye, mye mer strategisk på hvordan bruker vi eiendommen til kommunen for å kunne gå inn og få til gode løsninger sammen med private aktører. Noen ganger er det sånn at vi kan bidra, andre ganger er det... Det som er veldig viktig å si i den sammenhengen, det er at Stavanger kommune, eller bystyret, vedtok i juni, 15. juni, så vedtok bystyret at vi skal danne et eget utbyggingsselskap. Det er jo nettopp for at kommunen skal kunne... Før hadde vi hovedutbyggingsområder. Den modellen har vi gått vekk fra. Da trenger vi et annet verktøy for å kunne være med inn i områder, som i Hillevåg, som andre steder, og kunne være en tung aktør. Da var det ett parti som stemte imot. Ett parti i hele bystyret som stemte imot at Stavanger kommune skulle etablere et utbyggingsselskap som har vært vellykka i Sandnes, som har vært vellykka andre steder, for å få med et bedre verktøy til å være med i store utbyggingsområder. Det var Arbeiderpartiet, og det er jeg så skuffet over at Arbeiderpartiet ikke var med på. Og siden du er så skuffet over det, så får jeg sikkert lov til å forklare hvorfor vi stemte imot. For når vi sier at med respekt å melde, det å opprette nye selskaper er bare tull. Er det en ting vi har gjort hele tiden i Stavanger, så er det at hver gang vi synes at vi har et nytt, litt vanskelig problem, så oppretter vi et nytt selskap for det. Derfor så har vi nå et tonn med selskaper som vi må administrere og drifte. Men det som skjedde med disse to selskapene som de snakker om, det er at de hadde virksomheten sin i Stavanger kommune, og nå tar vi den virksomheten og så flytter vi det ut til et nytt selskap, et nytt juridisk subjekt.
Det er en diskusjon som pågår akkurat nå i Stavanger, og det er romeiendom. Og det har vært noen aktører som går ut og sier, hvorfor får romeiendom lov til å sitte der og utrede sånn som det de gjør i Paradis, og presse på? Hvorfor må romeiendom ikke ta hensyn for eksempel til teaterne sitt ønske på byterminaltomten? Hvorfor opptrer romeiendom som et offentlig selskap, som om det var et eiendomsselskap, og ikke ta samfunnsmessige perspektiver på det de holder på med? Vet du hvorfor? Fordi at staten har skilt det ut i et eget selskap. Hva er det vi gjør i Stavanger kommune? Vi tar kommunen sin virksomhet, så skiller vi den ut i et eget selskap, og så sier vi nå skal dere måles på hvordan dere driver eiendom og bolig. Flotte tenk, greier. Tenk, nei, og da er det sånn, den må jeg bare få lov til å fullføre. For da må jeg si at det skremmer vann av meg, at vi seksjonerer ut og lager bittesmå delmål, i stedet for at kommunen ser helheten på det vi gjør. Jeg var på arbeidstreningsseksjonen nå denne uken her. Vet du hva de fortalte? At mange av de som de har på arbeidstreningsseksjonen, på flyktninger ellers, de bruker de i Stavanger eiendom. Stavanger eiendom kan de sannsynligvis ikke bruke de fremover, for de er skilt ut som eget selskap, og det står i sakspapirene. De må ha den type oppdrag ut på anbud. Så i stedet for at vi får lov til å tenke helhetlig på alle de oppgavene vi har i kommunen, så skal vi nå ha et selskap som bare skal tenke på eiendom og på bolig, og det er sannsynligvis ikke det beste for samfunnet. Jeg har bare lyst til å si i forhold til det. Tenk at når du har et selskap, Stavanger Tomteselskap, nå er det nedgangstider, sant? Hva er det som skjer da? Jo, det er vanskeligere å tilrettelegge for bolig, det er vanskelig å bygge mer, det er vanskeligere for selskaper å komme i gang. De trenger noen som er mer og drar de. Tenk for eksempel når Stavanger kommune gjennom det nye, for det skal bare være Stavanger kommune som eier det, tomteselskapet kan gå inn og være med på kapital. Vi kan være med inn og sørge for at vi får bygd nye boliger. Ikke bare at vi får bygd nye boliger, men at vi også får bygd boliger av den kvaliteten som vi i Stavanger ønsker, fordi vi er med på det inn i selskap. Og det er mye lettere å gjøre det som et selskap enn at en avdeling i Stavanger kommune skal være med inn og gjøre det. Hvorfor er det mye lettere? Vi kan kjøpe opp areal. Vi kan kjøpe opp areal til for eksempel studentboliger på en helt annen måte. Vi kan kjøpe opp areal i Sola. Vi kan kjøpe opp areal i Sandnes. Altså, dette er med å gi oss et verktøy slik at vi kan komme i gang i Hillevåg, der det er så vanskelig for utbyggerne å komme i gang. Og jeg må jo si at det eneste partiet det skremmer vannet, altså Rødt, SV, alle de andre var med, det var Arbeiderpartiet. Og du kan jo begynne å lure hva som er så skremmende med å gi seg selv et verktøy som andre kommuner har, og som har vært så vellykka, og som vi vet at vi kommer til å kunne bruke på en helt optimal måte, både i forhold til å utnytte tomter og areal, og det at vi opprettet også et eget selskap hvor vi kan putte våre boliger og eiendommer inn i. På den måten så er vi med og bygge ut denne regionen på en helt annen måte enn det vi kan tidligere. Egentlig så skulle det vært Høyre som ikke skulle være med på det. Jeg verker på klappingen var en Høyre-fløy her og en AP-fløy der. Er ikke det nettopp det som har vært så suksessfullt i Sandnes? Jo, men forskjellen var i Sandnes. Vet du hva det var? I Sandnes så opprettet de tomteselskapet for mange, mange, mange år siden, og så puttet de alle tomtene inn i tomteselskapet. Sånn at de allerede hadde en kapital, og det som var virkelig den store suksessen med Sandnes, det var jo at det, når det kommer nye store utbygginger, så har de masse tomter i det selskapet som de kan bidra inn med og si at, vet du hva, her er vi med på en utbygging, vi stiller med de tomtene, der stammer med de tomtene. Og så må jeg få lov til å si nei, og så må jeg få lov til å fullføre. Det vi gjør i Stavanger kommune, vi har ikke de tomtene i Stavanger kommune. Vi har omtrent ikke tomter til å bruke på samme måte, men vi skiller de ut. Og så sier vi at før kunne ikke Stavanger kommune gjøre dette, men nå tar vi nøyaktig de samme tomtene og flytter over, og nå kan vi plutselig gjøre det. Dere har ikke puttet mer penger inn. Dere har ikke puttet mer folk inn. Dere har ikke puttet mer virksomhet enn det kommunen allerede gjør. Og hvem er det som kan trylle? Er det det at det står et AS eller et KF bak, som gjør at nå blir det sånn fantastisk universelt? For jeg må bare si det. Jeg har bare lyst til å si at vi har store tomtearealer i Stavanger kommune. Blant annet har vi et kjempestort område i Jåttåvågen. Vi har et stort område. Vi skal bygge ut tusenvis av boliger og næringsareal i Jåttåvågen. Vi har store områder på Hundvåg. Vi har store områder overalt i byen. Det stemmer faktisk ikke. Vi skal selvfølgelig vurdere å legge det inn
i det selskapet. Det er jo derfor vi vil ha det selskapet. Tenk på Jåttåvågen, som vi måtte overføre til Hinna Park. Nå har vi faktisk mulighet til å være med og bygge ut. Og så kan vi få de pengene vi tjener tilbake i kommunekassa. Er ikke det en god idé, kanskje? Men det gjør vi jo ikke. Men det gjør vi jo ikke, for vi har jo Forus Næringspark allerede i dag, som har altså en egenkapital på en halv milliard kroner. Og det vil vi da altså ikke tilbakeføre til kommunekassen. Så da har vi fått et selskap som sitter med enormt med millioner av kroner, helt for seg selv, som noen kan styre mer eller mindre hvordan de vil. Nå får vi tomteselskaper som skal sitte for seg selv, som noen kan styre hvordan de vil. Hvem er det som ser helheten i politikken i Stavanger? Hvis det var et spørsmål til meg, så... Jeg tror jeg tar spørsmålet tilbake til meg, jeg. Vi går mot en global hverdag. Tiden tikker ut, så vi må bare kjøre gjennom de siste spørsmålene, for de er også viktige å få med før Folkebystyr gir sin stemme. Global hverdag. Informasjonsteknologien endrer hvordan verden fungerer. Stavanger blir da en region som skal forholde seg til å konkurrere med andre regioner internasjonalt. Hva er regionen vår sin konkurransekraft i fremtiden? Hvordan skal vi komme oss inn i fremtiden med god margin i konkurranse med andre områder? Altså, vi er jo en region med veldig høy grad av kompetanse. Vi har i denne regionen høyere kompetanse enn de fleste andre regioner. Så har vi en veldig høy grad av teknologi. Denne regionen ligger jo langt foran når det gjelder teknologi på mange, mange områder, innenforbi for eksempel olje og gass. Det er veldig mye teknologi innenforbi der. Og ikke minst dette som vi virkelig ønsker å sette på kartet og vi skal leve av i fremtiden, som er smartbyen Stavanger. Vi har mulighet gjennom hele det infrastrukturnettverket vi har, og gjennom det arbeidet som gjøres av veldig mange, både i forhold til boliger hjemme og i forhold til andre områder som velferdsteknologi, på å bli smartbyen i Europa. Og så har vi en fordel som veldig mange regioner ikke har, og det er at vi er veldig internasjonalt orientert. Altså, vi er veldig internasjonalt her, men vi har gode kontakter også ut i verden gjennom mange nettverk som Stavanger er med på. Og akkurat det er fordeler som vi kan trekke på nå. For det er nå vi må bruke den teknologien vi har. Vi skal leve av olje og gass i 50 år til, men vi skal leve av noe i tillegg til olje og gass. Og da er det viktig at vi klarer å dra ut den teknologien vi skal leve, eller i forhold til olje og gass, og utvikle det til nye næringer, sånn som for eksempel samfunnssikkerhet og beredskap, IKT og ny miljøteknologi, fornybar. Det er ut fra oljebransjen. Og så skal vi leve videre av miljøteknologi. Vi skal leve av mat, og vi skal leve av andre type næringer. Så her, altså, vi i denne regionen har så mange muligheter og har så mange fordeler. Og så er det en ting til siste. Vi er vant til i denne regionen å samarbeide. Og det er det som har vært Stavangers fordel. Vi er vant til å dra lasset sammen. Vi har dratt lasset sammen offentlig, private næringsliv, universitetet. Det er Stavanger-modellen, og det håper jeg virkelig Arbeiderpartiet er med på i fremtiden nå. Samarbeid vil føre denne regionen fremover. Nå blir jeg litt sånn usikker på om dette var en diskusjon om arbeid, eller om dette var en diskusjon i forhold til byutvikling. For det var egentlig byutvikling, men det var et ganske åpent spørsmål da. Det var regionens konkurransekraft i fremtiden. Det er klart du må ha jobber, det, men noen skal gå i byen. Men jeg har lyst til å ta dette her ned, ja, og så bli litt konkret. Igjen så er det med at vi er helt enige. Alle disse tingene her sier vi alle sammen i alle sammenhenger. Klart at vi er nødt til flere arbeidsplasser, men hvor mange år har dere hørt politikere som snakker om at vi må ha innovasjon, vi må ha nyskapning, nå må vi bruke den teknologien, og vi må bare bruke den kompetansen, vet du hva? Hvis det er sånn at folk blir arbeidsledige i dette distriktet, og at de ikke får arbeid ganske umiddelbart fort, så kommer de til å flytte med den kompetansen. For vi er en del av et internasjonalt, globalt samfunn, der folk tar med seg kompetansen sin og går andre steder. Derfor er det skikkelig kritisk at vi kan klare å konkurrere. Og vi har gått ut og spurt næringslivet om hva er det dere egentlig trenger for noe. Og da har jeg lyst til å komme litt i forhold til byutvikling igjen. For det næringslivet forteller til oss at de trenger, og nå snakker jeg som kommunepolitiker, for jeg er ikke bedriftsleder, så det er ikke jeg som skal skape bedriftene, men jeg skal legge til rette for det.
Da sier de, vær så snill og gjør noe med køproblemene. For det er sånn at vi sliter med å få varene våre, eller folkene våre, frem og tilbake i denne regionen, for det tar alt for lang tid. Og det viser jo statistikk også. 21% av tiden som folk bruker for å transporteres, sitter de i kø. Det er rett og slett ikke regningsvaren i det hele tatt. Det er en av grunnene til at vi har mast om Bussvei 2020, men også at vi tar det grepet på at vi ønsker å prøve ut gratis buss. Det er ikke fordi at det er kjekt og at folk ikke har råd til å ta bussen selv, men det er fordi at det er et av de grepene vi kan gjøre for å få slutt på køene, fordi at vi kan utvikle denne byen. Men så er det en annen ting, så sier de, vær så snill og fortsett å bygge boliger. Og sørg for at det blir bygd boliger som folk har råd til i denne byen. Og det tror jeg er en av de viktigste jobbene når det gjelder byutvikling som vi må se på fremover. Det er hvordan får vi en større variasjon av boligene som folk har råd til å bo i. Og ikke minst, hvordan får vi seniorgenerasjonen til å flytte fra eneboligene sine over i noe som er attraktivt for eldre å bo i. Sånn at vi kan få barnefamiliene inn igjen i Stavanger. Og da er det mye kommunepolitikk. Ja, men jeg har lyst til å si at det er mye kommunepolitikk som ligger i dette med byutvikling. Og det handler ikke om en oppramsning av hva vi er gode til, men hva vi faktisk må gjøre for at bedriftene har lyst til å være i denne regionen. Nå flyter vi nesten sømløst over i en ny diskusjon som handler om kø. Og om at vi har bygd en by som har spredt seg utover, som ikke lenger er en by, det er flere byer som henger sammen i et bybånd. Vi har vært inne på kommunale selskaper, inkludert Forus Næringspark, som styrer ute på Forus. Det har blitt nevnt av Helge at det for første gang i historien lages en interkommunal kommunedelplan for Forus, som veldig mange kommunepolitikere i tre kommuner til sist skal stemme over og være enige om. Er det ikke blitt voldsomt komplisert, dette? Vi har et sammenhengende bybånd. Mm. Vi har kommunale selskaper. Det er nesten umulig å bli enige. Noen sier bygg så mye parkering du vil. Andre sier nei, det må vi ikke gjøre. Du sier vi skal hindre mer kø. Vi skal bygge boliger selvfølgelig til, som folk har råd til å bo i. Men er det ikke noe som er liksom det som kan gjøre en stor forskjell her? Kommunesammenslåing, at man faktisk kunne se hele dette bybåndet under ett og planlegge. Men her er vi ikke uenige. Nei, men jeg har lyst til å si en ting, for jeg synes Helge Solum Larsen tok opp noe veldig vesentlig, som jeg synes kanskje er, altså, som er viktig at folk vet. Det er, at, det er bra du forteller det, at vi har, altså, vi har mått, og der er jeg faktisk, synes at det er jo helt spesielt, men vi har måttet opprette et eget selskap, et interkommunalt selskap, for å lage en ny kommunedelplan for Forus. Og jeg er styreleder i det selskapet, og det sitter, da, i det styret så sitter det folk fra Sola og Sandnes og Stavanger. Og vi har som formål å lage en ny kommunedelplan for hele Forus-området, som faktisk er 11 kvadratkilometer. Det er et stort område, det. 11 kvadratkilometer. Og den planen skal behandles i Sandnes, Sola og Stavanger. Og det som jeg synes er veldig krevende i forhold til en sånn type plan, det er at det skal jo være en 2.0-versjon av Forus. Altså, hva er det vi vil med Forus? Jo, det skal bli et område med mer kompetansearbeidsplasser. Vi skal se om vi kan legge boliger i randzonen av Forus, sånn at folk får kortere vei til jobb, og så videre, og så videre. Men det som kan skje, og det som Helge Solum Larsen er helt rett i, det er at det blir problematisk når en kommune er mer ambisiøs i forhold til å kutte parkeringsplasser, og for eksempel og hva man vil med Forus enn en annen, så blir det kanskje sånn at det blir minst til felles multiplum for en sånn type plan. Og det er ikke bra, for det vil ikke bringe denne regionen fremover. Derfor mener jeg at det er ingen tvil om at vi bør vurdere hvordan vi skal organisere denne regionen fremover i et sånt fremtidsperspektiv. Og da holder det egentlig ikke at du på et samme areal som Bergen har 67 politikere, har 218 politikere i denne regionen. Det er veldig krevende å jobbe på den måten. Akkurat her jobber Kristine og meg tett sammen. Og det er jo, altså, ja, men altså, her står vi sammen, og sånn sett har vi til og med blitt. Nei, men kan jeg få lov til å si, men hvis jeg får lov til å ta opp et annet perspektiv, og jeg vet ikke om jeg kan love å være helt kort, men jeg har lyst til å ta opp den utfordringen som Helge ga. Og det er på dette med klima og miljø. Fordi at vi snakker om kommunesammenslåing som det er løsningen på alle problemene som vi har.
Og jeg kjøper ikke. Altså, om det blir det eller ikke blir det. Vet du hva? Kommunesammenslåing er ikke det største problemet i denne regionen. Det som er det største problemet i denne regionen er det samme som resten av verden har. Det er klima- og miljøspørsmålene. Det er, og Helge sier at han mener at vi ikke når 2-gradersmålet. Søren heller, det har ikke jeg gitt opp. Jeg er på den der med at vi har en kjempejobb, og vi har et ansvar i forhold til neste generasjon å sørge for at vi gjør det vi kan. Og jeg skulle ønske at det ble først og fremst et samarbeid på tvers, uavhengig av kommunereform. Et samarbeid på tvers med de kommunene som nå er berørt, som, der vi setter oss felles klima- og miljømål. Vi har vært i Stavanger, og vi har ligget foreløpig way out på å kunne klare å gjøre det. Men det jeg ønsker, det er at vi nå setter oss konkrete mål på tvers av kommunene. Hva skal vi gjøre? For det vil være styrende for hvordan vi disponerer areal. Det vil være styrende for hvordan vi neste omgang eventuelt løser transportløsninger. Alle de tingene som er hver for seg et problem, blir i alle fall litt enklere hvis vi er enige om hva er målet vårt på klima og miljø, og det er den største utfordringen vi har i denne regionen. Ja, men det er jo veldig vanskelig å gjøre det hver enkelt kommune, da. Det er jo det som når Bjelland sier at det ikke spiller noen rolle om vi er en kommune, men det er jo det nettopp det at hvis det alltid er bare minste felles multiplum, og Stavanger har høyere ambisjoner enn andre kommuner, så er det selvfølgelig krevende å få på plass altså gode løsninger for denne regionen sammen, når alle de kommunestyrene skal bli enige. Sånn sett så er det ikke noe tvil om det hadde vært enklere for en region også å løse areal og transport og miljø og klimautfordringer i ett kommunestyre. Og så kan vi godt ta to, altså det mener jeg det, vi skal fortsatt være to byer, og vi skal ha mange små steder og tettsteder. Men det å tro at det er lett å løse klima- og miljøspørsmål i en sånn oppsplittet kommunestruktur som vi har i dag, det ser vi, det er vanskelig. Vi klarer ikke å løse det allerede bare ved innen vår egen kommune. Det jeg sier, det er at dette er så stort, og det er så alvorlig, at det er det som må settes omtrent høyest på agendaen på hvordan vi jobber fremover, uavhengig av hvordan kommunekartet ser ut. Bra, da går jeg videre til siste spørsmål. Fortetting. Det har vi jo snakket om en del allerede. Spørsmålet er om den fine, finmasket trehusbyen Stavanger blir en by av betongmastodonter i fortettingens tegn. Begynner med å fortette vekk vår egen identitet, fordi vi skal liksom ha så mange boliger i sentrumsnære områder. Begynner de nye bydelene å bli noe som ikke ligner på Stavanger lenger? Hva er Stavanger? Hvordan kan man fortette byen samtidig som man ikke mister identiteten? Jeg tror det er veldig viktig at vi holder oss til den verneplanen som vi har vedtatt, og at vi klarer å bruke den som et utgangspunkt for alt vårt arbeid i forhold til fortetting. Jeg mener at i denne fireårsperioden, og egentlig i sist fireårsperiode også, så har det å bevare trehusbyen på en måte vært et tema som alle partier har vært veldig enige om. At vi skal, vi har det i hvert fall innfelt i vårt program, at det å bevare trehusbyen, det er noe vi har skrevet at som at det er noe Stavanger Høyre går inn for. Og så tror jeg at det er veldig viktig at vi samtidig som vi bevarer trehusbyen, også klarer å tilrettelegge for nye boliger i sentrum. Og særlig at vi klarer å lage gode innfill i sentrum. Derfor har jo også Høyre i kommunalstyret byutvikling bedt om en egen innfillstrategi, nettopp som kan ivareta den type gode eksempler som vi har fra Langgata, som Helge Solum Larsen viste til. Det er mulig å bygge innfill i trehusbyen, men det må jo selvfølgelig gjøres på en veldig nennsom og hensiktsmessig måte. Og så er det jo det med høyhus også, at vi må jo også få den planen eller strategien på plass for å se hvor er det vi kan bygge, hvor er det vi kan bygge høyt i fremtiden, og kanskje ikke det bør være rett i sentrum, sånn som de gjorde på 70-tallet når de bygde den blokka i Pedersgata som mange var så engstelige for, og som Ajax skrev om at dette ødelegger hele nabolaget. Så det er veldig viktig at vi klarer at vi klarer den balansen, for byutvikling, det er en balanse mellom vi oss som lokalpolitikere, de som bygger ut, arkitekter. Det er mange som er inne og har en mulighet til å påvirke byutviklingen vår. Men vi skal i hvert fall fra høyre side bevare trehusbyen. Det er viktig for oss. Cecilie.
Trehusbyen er Stavanger. Vi er helt unike. Vi er helt spesielle i måten vi har Trehusbyen på. Så det er helt klart om at den må vi beholde. Den er helt spesiell. Men det er vi enige om på tvers av partiene. Og så er det igjen så forferdelig vanskelig når du får disse enkeltsakene. Det er jo det det viser. Altså det at vi må ha innfyll, det med at vi må se ting på en annen måte, det med at vi må tillate spennende arkitektur i det øyeblikket det ikke slår ihjel det som er rundt, helt klart. Men jeg ville sagt at det vanskeligste er hver eneste gang du allikevel har disse sakene oppe til behandling. Fordi at det blir så problematisk når du får det. Dere har sikkert sett Sara som skal komme i kirkegården. Jeg vet ikke hva dere tenker. Jeg bare tenker godt av banen der. Det var ikke noe særlig ok. Jeg synes ikke det er noe særlig fint bygg. Jeg vet ikke om jeg synes det var noe særlig at vi har revet det som har vært før heller. Men det som var halve problemet med den diskusjonen vi fikk der, det var ikke Trehusbyen Stavanger, det var ikke hvordan sentrum skulle se ut, det var ingenting som helst. Det var et spørsmål om du var for eller mot Sara. Og akkurat det samme hadde vi egentlig når vi kom til Starbucks. Så da var det et spørsmål om hva skulle du få lov til å gjøre da? Nei, da var det et spørsmål om vi var for eller mot Starbucks. Og det er sånn, når du lager diskusjonen på den måten der, så får vi helt feil utgangspunkt i Stavanger. Og det vi egentlig må ta, altså, vi må virkelig ta inn over oss at Trehusbyen Stavanger er en egen identitet, og den skal vi ta vare på uavhengig av hvem som kommer, så får de eventuelt tilpasse seg oss. Og ikke motsatt. Og det tror jeg bare blir tøffere i årene som kommer. Og jeg kan bare si for min egen del, så ser jeg at vi dreier en del punkter som vi bare har noe å lære av, som vi ikke har vært flinke nok. Jeg er ikke særlig fornøyd med det som er på, for eksempel sånn som på Holmen, for der er det en ekstra etasje som stikker veldig godt opp, som ses alle steder. Og det var en sånn diskusjon vi hadde med skal ikke, nei, det var egentlig høyere enn det man skulle ha og sånn. Og da må vi nok være flinkere til å slå hardere ned og si at nei, det skal vi ikke ha. Vi skal begynne å runde av, og da har jeg et sånn siste spørsmål før vi går til folkebystyreavstemning. I utlandet, hvis man skal si det sånn, så har ofte ordførerkandidater en visjon som de legger på bordet i valgkampen, som er enkel å huske og hardt slående. Ritt Bjerregård, som var borgermesterkandidat i København, gikk til valg på 5000 billige boliger på 5 år for å løse boligkrisen i København. Michael Bloomberg sa nå skal New York bli grønt, så jeg skal plante 1 million trær. Hva er deres visjon, hvis man skal si det sånn kort og med tall på? Jeg har sagt at vi skal være med å etablere 10.000 nye boliger innen... Nei, boliger. 10.000 nye arbeidsplasser! Nå var det boliger. 10.000 nye arbeidsplasser innen 2020. Det har vært mitt hele klare mantra, helt siden i juni og gjennom hele denne valgkampen. Og så altså, det er det ene, og det andre som er veldig, veldig viktig for meg som ordfører, og som jeg virkelig har sett gjennom de 4 årene jeg har vært ordfører, som er veldig viktig... At vi klarer å holde på, det er at Stavanger skal være et godt sted å bo for alle. Da mener jeg for alle. Stavanger skal være et godt sted å bo i for alle. Det er mitt mantra, og det skal jeg jobbe for hver eneste dag, i tillegg til at jeg skal være med å etablere 10.000 nye arbeidsplasser innen 2020. Ok, der har vi Høyrebyens visjon, AP-byen. Arbeid til alle er jobb nummer én. Det er vi tydelige på, og det er ikke noe som er nytt. Det er noe Arbeiderpartiet har jobbet med som sin hovedsak i 80 år, og det skal vi fortsette å gjøre. Men den skal suppleres med ett punkt, bare for å understreke det. Og det er at Stavanger skal være en del av løsningen på klima- og miljøspørsmålene fremover. Og det betyr at tankegangen som skal til for å løse de spørsmålene skal gjennomsyre alt det arbeidet vi gjør, uansett hva vi gjør. For det er greit nok at vi lever her og nå, men vi har en kjempejobb, og vi har et svært ansvar på vegne av neste generasjon og de som kommer etter oss, og den jobben skal vi ta alvorlig. Før vi går til avstemning, så har vi tid til ett lite spørsmål. Er det noen som har et spørsmål? Har vi en person med en... mikrofon? Ja,
Anders Bensen. Et spørsmål til ordføreren. Du snakket veldig, veldig varmt om arbeidsplasser i sentrum, 10-minuttersbyen. Samtidig så går Høyre til valg på å flytte en av byens største arbeidsplasser, sykehuset, ut av byen av strøk og ut på Islett oppe i Grannes. Er det sånn for Høyre at alt disse gode intensjonene om en urban by ikke stikker særlig djupt når det virkelig, altså, when push comes to show? Det er veldig stort. Høyre går... Det var et kort spørsmål. Ja, for det, var, hvis det kan jeg jo ikke svare kort på, for det er jo en kjempestor sak. Det er jo en av de aller viktigste sakene for denne regionen i de nærmeste årene. Høyre har gått til valg på at i vårt program så står det faktisk ikke noe om lokalisering i det hele tatt. Det står at vi ønsker å ha en god synergi mellom det som er universitetssykehuset i dag og det som er universitetet. Vi går ikke til valg på en lokasjon, bare så det er sagt. Det er enkeltpolitikere som har sagt at de, at de ønsker Ullandet. Mitt standpunkt nå er også det at jeg foretrekker et nytt sykehus på Ullandet. Det er fordi jeg mener at når vi i fremtiden nå skal forsøke å få etablert et helsefakultet, få synergier mellom det de gjør på universitetet og det de gjør på Ullandet, så mener jeg det å lokalisere de to funksjonene sammen, det vil virkelig være med å bringe denne regionen fremover. Universitetet ønsker det veldig sterkt selv. Det gjenstår å se hva sykehuset vil. Men jeg vil si, ja, altså, byutviklingsgrepet er jo en del av den diskusjonen. Altså, er det et godt byutviklingsgrep å bygge et kjempehøyt nytt sykehus på Våland, for eksempel? Er det et dårlig byutviklingsgrep å bygge det på Ullandet? Det er jo en del av de 7864 sidene som vi driver og leser nå. Men det som er aller viktigst, kanskje, i tillegg til arbeidsplasser, for det er jo det vi ønsker å være med å tilrettelegge for, det at vi klarer, hvis det skal flyttes til Ullandet, så må det være under forutsetning at du virkelig har en god kollektivdekning til Ullandet. Og disse sakene er det jo vi diskuterer nå, hvis det kan være et svar på et spørsmål som ikke var stilt her. Kort, kort, ja, nei, og det må jo nesten få lov til å supplere meg, at nå ble jeg veldig overrasket. Selv om spørsmålet var til ordføreren. Men jeg ble veldig overrasket når ordføreren sier at de ikke har i programmet sitt, for les da kortprogrammet til Høyre. I kortprogrammet til Høyre så står det da at her skal man legge sykehuset til Ullandhaus. Det er jo veldig spesielt å dele det ut til 53 000 husstander uten at man mener det. Men så må jeg bare si at det der med byutvikling, når vi skal nå ha et nytt sykehus på plass, så må vi huske litt på hvilke hatter vi har. At universitetet er for å få sykehuset på universitetet, herre mann, det skulle vi bare mangle. Hvis ikke de var for det, hvorfor skulle vi ha det på universitetet da? Men når vi skal gi en tilbakemelding, så skal vi gi litt etter andre aspekter. For vi skal gi som Stavanger kommune, vi skal tenke på innbyggere, vi skal tenke på selvfølgelig kjempegodt sykehus, men vi skal også tenke på hva er byutviklingsgrepene for Stavanger, og hva er det som er viktig å dra tilbake på klima og miljø? Hva er viktig på klima og miljø? Og du kommer ikke forbi at vi har ikke den kollektivvaksen som skal til opp på Ullandhaug i dag. Men nå skal vi lese oss igjennom de 7000 sidene. Vi har ikke konkludert, men vi kan si med en gang. Byutvikling, klima og miljø vil veie ekstremt tungt for Arbeiderpartiet når vi bestemmer oss. Da... Sånn at dere får komme hjem og lese de 7000 sidene, så går vi til by-folke-by-styre-avstemning. Per, kanskje du er min teleassistent? Å, Gud, ja. Hvis de som stemmer for at fremtidens Stavanger er Høyrebyen, rekk opp en hånd. Det var ikke uventet at det er denne fløyen her som stikker opp. Ja. AP. Hvem vil ha AP-byen? Jeg tror det er like uavgjort som hele debatten. Der var egentlig ganske mye enighet, både i salen og på scenen. Det var 11 og 15, faktisk. 11 og 15? Stemte jeg feil? Nei. Det var en hel del som ikke stemte. Ah. Hvem er for et... Ja, det var siste. Ja, hva sier du? Vi har litt krøll i tellesystemet her. For meg så det ganske likt ut. Du sier at... Ja, det var en liten forskjell, men det var veldig liten. Ja. De var jo også veldig enige.
Nei, altså, jeg tolker det som det Nå tror jeg det. Det var en liten overvekt på siste avstemning, og det var vel AP-byen, var det ikke det? AP-byen hadde en liten overvekt, ifølge tellerassistenten. Og så sitter det veldig mange på gjæret. Dere må gå og stemme. Tusen takk for at dere kom på, i den travle valgkampen og midt på en lørdag. Takk for en god debatt.